før vi drar i gang, Atle, dette er jo det er veldig hyggelig at du tar deg tid til å komme hit. Vi tar det som et uttrykk for at dette er en problemstilling som er viktig for regjeringen og departementet. Men før vi drar i gang liksom med det tunge faglige, dette er første gang vi møter deg. Du er jo skogeier også. Ja, det er korrekt. Lite grann i alle fall. Cirka 80 mål. Så det, jeg har et forhold til både planting og avvirkning. Sånn. Så jeg har litt delkompetanse fra andre sider enn bare politikk. Men jeg kan jo si, hvis jeg skal dra i gang, Erik, takk for invitasjonen. Ja, dette er en viktig sak for regjeringen, en viktig sak for Venstre i regjeringen. For dette med biodrivstoff, bioenergi som kommer fra skog, det er utrolig viktig for å kunne nå de klimamål som er nå satt, og som flere har snakket om her oppe, i lag med nullutslippsteknologiene, som er elektrisitet og hydrogen. Slik at vi når ikke disse klimamålene uten at for eksempel skogbruket er en viktig aktør også inn i det klimaregnestykket. Og da er det jo regjeringens utgangspunkt at dette handler om å nå klimamålsettingene, men det er jo ikke til hinder for at vi skal skape noen ny, grønn, konkurransedyktig industri. Og hva er det vi ser nå som resultat av andre klimasatsinger? Nå er det enten i drift 50 helelektriske eller hybride ferger som har vitalisert eller revitalisert verftene opp og ned langs hele kysten som et resultat av en klimapolitisk målsetting der Stortinget var enig. Så regjeringen skriver i Jeløya-plattformen, som Venstre var med å forhandle inn, at her skal en føre en skogpolitikk der vi skal skape verdier av norske skogressurser, men som også bidrar til frivillig vern av skogen. Vi har jo også et ansvar for å ivareta biologisk mangfold, og vi bruker mye penger på det i statsbudsjettet. Så kan jeg får gå rett inn i puddingen da, så du sier. Altså til EUs, hvorvidt er EUs skogregelverk et hinder for økt bærekraftig uttak av skogråstoff? Vi mener at det ikke er det. EU legger ikke seg direkte bort i landene sine skogpolitikk. Skogregelverket sier hvordan utslipp og opptak skal beregnes og bokføres. Det har jo vært nevnt her tidligere. Og det er nasjonale myndigheter som må sørge for at det norske skogregnskapet går i balanse. Det er ikke den enkelte skogeier som skal ha dette ansvaret eller pålegges dette ansvaret. Så det er jo et viktig prinsipp å slå fast at dette er myndighetene sitt ansvar og sin arena. Og så til spørsmålet, hvor stor er risikoen da for å få bokført utslipp? Ja, EU har jo nylig kommet til semje om regelverket, og vi nå vurderer konsekvensene for Norge av en felles løsning med EU. Og da er jo disse her forberedelsesberegningene, og det er jo tall, altså utslipp. Så altså, vi vil kunne komme ut med et utslipp på 15 millioner tonn CO2, knyttet særlig til avskoging med regnemåten EU har blitt enige om. Altså avskoging, det skjer når vi bygger veier, bostader og all annen aktivitet i samfunnet. Og så er det jo i EU-regelverket en arealkategori som heter forvaltet skog. Det er også kommentert tidligere her. Altså skogen som blir dreven med hogst og gjenplanting. Og dette har jeg da som sagt et visst forhold til selv av praktisk karakter. Så regelverket sier at landet her skal lage en referansebane. Og denne referansebane er jo det interessante. Altså hvor hen ligger lista, hvor hen ligger denne banen, sånn sett. Og da er jo et viktig element, det er jo hogstnivået. Og forenklet sagt, så vil den referansebanen fortelle oss hva hogstnivå kan Norge ha uten å få beregnet utslipp. Og Norge ved da, og dette departementet vil medvirke til, at vi skal få laget en sånn referansebane som er så treffsikker som mulig. Altså, og svaret helt ut, jeg kan ikke ta detaljene i dette i dag, men vi får holde oss på prinsippet om at dette arbeidet skal nå settes i gang. Det blir en jobb fremover, og her er det mye embedsverk som skal både regne og utrede før vi kan konkludere hvor hen ligger den referansebanen. Men det er i alle fall på dagsorden. Så er det kompensasjonsmekanismen. Det svarte jo statsråd Ola Elvestuen også ut i Stortingets spørretime.
og som LO-lederen også peker på her, at den ser ut til, men det er et anslag, det er ikke et sikkert tall, men vi tror at nivået ligger omtrent der på 35 millioner tonn CO2. Og hva Norges kompensasjon faktisk blir in the end, det er det som blir avklaret i dialogen med EU. Så tror jeg, og jeg tror Elvestuen også står inne for det veldig sterkt, at utgangspunktet for Norge er ikke så aller verst, sånn som forrige taler viste med sin gjennomgang her på tavla. Det er ikke så aller verst utgangspunkt for å forhandle seg fram til en god plattform her. Så vi er jo, altså på dette tidspunkt så er ikke vi låst. I tillegg til kompensasjonsmuligheten så åpner regelverket også for å kjøpe skogkreditter fra andre land eller å kjøpe utslippsegninger fra andre land i ikke-kvotepliktige sektorer. Så ser vi også at altså, dette med klimafokus, grønn konkurransekraft, det er tungt forankret i Jeløya-plattformen. Det er noe mitt parti har vært opptatt av i årevis. Dette med bioenergi, som Ola Elvestuen som kommenterleder i Stortinget har kjørt i hvert eneste statsbudsjett, ikke sant? Å få inn som et viktig supplement til nullutslippsteknologien som vi er avhengig av i mange år enda for å nå klimamålet, kjempeviktig. Så jeg tror jeg kan si at ja, det er kjempeinteressant det jeg nå ser av initiativ til å lage ny industri, til at vi i 2022 kan produsere en anseelig mengde avansert biodrivstoff, som også vil være en mulighet for skogbruket til å skape ny industri. Ja, og da vet ikke jeg, Erik, var ikke det så vi skulle debattere litt, og flere skulle opp her, så jeg får vel kanskje stoppe der da. Jeg tror det er lurt. Vi har to